Altså, vi forbereder oss jo nå til å stemme om 10-11 dager. Og et demokrati bygges jo på alminnelig stemmerett, men ikke bare det, også at folk bruker stemmeretten. Det oppfordrer jeg alle til å gjøre, altså uansett hvilket parti de har tenkt å stemme på, eller hva deres bakgrunn er, eller om de synes det er vanskelig å finne et parti. Jeg tror at ikke alle finner det største gode, men man kan i hvert fall enes om det som er minst problematisk. Det å finne et parti er ikke enkelt, for det er ingen partier man vil være 100% enig med. Og da er det et spørsmål om å finne det partiet man er mest enig i, og som man har flest felles mål med. Og her prioriterer vi alle sammen litt annerledes, men jeg vil si vi må tenke på hvilke partier stiller opp for de svake, hvilke partier gjør noe for skolen og barna, eldreomsorg. Det er viktige punkter når vi skal avgjøre hva vi stemmer på, men også kanskje større spørsmål. Hvorledes forholder vi oss til europeisk samarbeide? Hva tenker vi om NATO? Det er spørsmål som også må bearbeides før vi velger parti. Det er jo sentrale temaer, klima- og miljøspørsmål, fordi det er blitt veldig påtrengende. Vi ser en masse faresignaler. Er det klart at dette stortingsvalget vil jo ha en viss innflytelse over klimautviklingen i vårt land, men man må også se at det er ikke det det først og fremst dreier seg om. Men jeg tar det også med i min forberedelse av stemmegivning. Og jeg synes jo at de fleste norske partier har en forsvarlig klimapolitikk. Altså, unge katolikker er gjennomgående engasjert, og jeg håper jo at det engasjementet også får dem til å gå til stemmeurnene søndag den 12. eller mandag den 13. september. Og at de forbereder seg så godt at de vet hvilke parti de kan ha tillit til, eller mest tillit til. Jeg har forhåndsstemt en del ganger i mitt liv, men jeg liker best å gå i valglokalet på valgdagen, og det gjør jeg søndag neste uke. Håper å se mange katolikker der.